Kjøpe T-banebillett. Billettautomaten er den store boksen til venstre. Gå bort til skjermen. For å kjøpe billett, start med å trykke på 'Jeg har ikke reisekort'. Trykk så på 'Enkeltbillett'. Én sone. Så barn, og til slutt mynt. Trykk på fortsett uten kvittering. Nå kan du se hvor mye du skal betale. Det er 16 kroner. 16 kroner. Sprekken du skal putte mynter i, er høyere opp enn skjermen. Legg på ti, pluss fem, pluss én krone. Etter noen sekunder kan du ta ut billetten din i luken under skjermen. Når du skal bruke billetten, må du registrere at du vil bruke den. Gå til den lille automaten til høyre for billettautomaten. Her peker en rød pil opp mot en blå runding. Hold billetten foran rundingen. Når du hører et pip, virker billetten. God tur.